Takk, president. Og mitt oppfølgingsspørsmål går til næringsministeren. Fordi næringsministeren har ansvar for et område som er veldig avhengig av at det finnes småskala matentreprenører landet rundt, nemlig turistnæringen. Og vi ser at turistene etterspør jo på en måte ikke sånn vanlig standard veikromat når de reiser i Norge. De ønsker seg mer lokalprodusert mat, som sier noe om stedet, og som sier noe om lokal tradisjon og kultur. Og dette er jo også en kjempeviktig sak for kombinasjonsbrukerne, som jeg hører landbruksministeren overhodet ikke er opptatt av, men kombinasjonsbrukeren og reiselivsnæringen er helt avhengig av hverandre, for at de skal kunne levere et moderne og spennende reiselivsprodukt til den turistnæringen som vi ønsker skal øke. Og da er mitt spørsmål til dette, til næringsministeren. Hva vil hun gjøre for at lokal videreforedling av norske råvarer som ikke er nevnt i regjeringsplattformen skal bli en viktig del av reiselivssatsingen? Statsråd Monica Mæland. Ja, president, jeg synes spørreren beskriver mulighetene som fantastiske og mange. Og veldig pussig da at man ikke har gjort noe med dette når man har sittet 8 år i regjering. Vi har varslet en gjennomgang av virkemiddelbruken, vi har varslet en gjennomgang av reiselivsnæringen. Dette hører naturlig med i den vurderingen vi nå skal gjøre. Selvsagt fantastiske muligheter. For eksempel så må det jo være mulig å kjøpe produksjon også av eplesider og ikke måtte gå eller reise langt av gårde på pole for å kjøpe det man vil. Det er mange, mange muligheter. Dette skal vi se på, det skal vi jobbe med, og det er en del av den reiselivspolitikken vi nå skal utforme.